folkens, da tenkes det litt annet enn abborrfiske. Så jeg har tatt meg en tur til skauen en tur. Gode gamle blåmørsputten måtte teste seg. Kanskje få en aure, eller en abborr eller noe. Vi får se, plutselig, følg med nå. Er vi tre? Der tar vi den. Ja da. Nei, så gikk den under. Den var fin. Der røk det. Nei. Der går Andersluppen. Nydelig. Da tar vi den. 1, 2, 3. Ja da, nydelig. Deilig. Hva er dette for noe? Det var deilig å få kjenne en napp igjen. Dette må være rett. Dette kan ikke være over. Der gikk den i bånd. Nei, der fikk jeg løsnet. Det er fin ørret. Se ørretten, nydelig. Den er fin og feit. Se nydelig ørretten. Det er vakkert. Da er det kveld. Da er klokka over 10. Så da tar vi kvelden og begynner å tåke på vannet. Det er ikke bra. Jeg liker ikke det. Så sluttet å vakke av alt. Mistet først en veldig fin ørret som gikk under stokken. Dessverre. Måtte ryke den. Og så fikk jeg jo en nydelig ørret etterpå. Og be på Andersluppen. Andersluppen svikter aldri. Så det har vært en veldig, veldig fin kveld. Så folkens, vi ses i et vann nær deg, vi tenker. Nydelig!